Siden vi har konstant akselerasjon, så vet vi at formelen, eller funksjonen for hastigheten, den ser sånn ut, v nu pluss at. Så vet vi i tillegg at akselerasjonsfunksjonen, det er den deriverte av hastighetsfunksjonen. Så vi har v derivert av t, det er a av t, det blir bare en konstant. Og det er jo det vi vet selvfølgelig, men det er greit å finne fram til akselerasjonen. En funksjon for den, på grunnlag av funksjonen for farta. Altså, vi deriverer den her, denne v0, det er jo en konstant. Den deriverte en konstant er 0. Og den deriverte av en konstant gange den variabelen deriverer med hensyn på, det blir bare den konstanten. Så vi kan se at det stemmer. Men vi har jo en funksjon til for bevegelse, og det er jo strekningsfunksjonen. Så nå har vi en funksjon for hastighet enn for akselerasjon, men hva med funksjon for strekning? Hvordan kan den se ut i det systemet her? Det jeg vet, det er at den deriverte av strekningsfunksjonen, det er hastighet. Og hastighetsfunksjonen, den har vi jo ved v0 pluss at, så vi vet at hvis vi deriverer strekningsfunksjonen, så skal vi få det uttrykket her. Men hva kan da strekningsfunksjonen, hvordan kan den se ut, hvis den deriverte av strekningsfunksjonen ser sånn ut? Så vi må på en måte klare å derivere baklengs her. Kan vi klare det? Det er ikke pensum i fysikk 1, men jeg kan jo trylle litt her, og komme fram til at s av t, den må se sånn ut. Og det kan vi sjekke ved å derivere s av t. Hvis vi deriverer det første leddet her, v0t, så står vi igjen med v0, for den deriverte av t, det blir 1. Så det er den v0-en her. Og så har vi den deriverte av det leddet her, en halv ganger a, det er en konstant. Så vi deriverer t i andre, det blir 2t. Og 2t ganger en halv a, det blir a ganger t. Så vi kan sjekke at det stemmer ved å derivere s. Men det å trylle fram denne s-en, når vi vet den deriverte av s, det kalles antiderivasjon. Men det kommer jeg ikke inn på her. Men uansett, på grunnlag av det her, på grunnlag av v av t lik v0 pluss at, og v0t pluss en halv at i andre for s, så har vi to grunnleggende formler for bevegelse, der v0 er starthastigheten, a er akselerasjonen, som er konstant, s er strekning, v er fart, t er tid, s og v og t det er variabler, og så sier vi at strekningen er lik 0 når t er lik 0. Da har vi de to formlene. V lik v0 pluss at, og s lik v0t pluss en halv at i andre. Og med de formlene så kan vi løse en lang rekke med oppgaver som har med bevegelse der vi antar at akselerasjonen er konstant. Det som er fint å merke seg med de to ligningene her, det er at vi egentlig snakker om to ligninger med fem ukjente. Og vi vet at hvis vi hadde hatt to ligninger med to ukjente, så kunne vi funnet en løsning. Men for å finne løsning på to ligninger med fem ukjente, så trenger vi tre opplysninger. Vi trenger å vite tre av de fem størrelsene. Så kan vi det, så kan vi sette inn de verdiene her, og løse to ligninger med to ukjente. Så la meg ta et eksempel på det. En oppgave med et tog. Et tog starter å kjøre, det akselererer med 2 meter per sekund i andre. Hva er farten etter 49 meter? Her er en oppgave. Vi må være nøye med å tolke oppgaven riktig for å finne de tre opplysningene som vi trenger. Og det står her, et tog starter å kjøre. Da tolker jeg det som at toget i utgangspunktet står stille når tida er lik 0, og så starter det å kjøre. Det vil si at starthastigheten her er lik 0. Og så akselererer det med 2 meter per sekund i andre, det vil si at A er gitt. Og hva er farten etter 49 meter? Det vil si at strekningen er gitt. De tre opplysningene har vi. Så setter vi bare inn de opplysningene i ligningssettet. Så vi får noe sånn. V er lik 0 pluss 2t. Satt inn alle verdiene her. Hvis jeg rydder litt opp her.
så får jeg det ligningssettet her. Og her ser vi at vi har to ligninger med to ukjente. Så vi kan starte med den nederste. Når t i andre er lik 49, så må t være enten pluss eller minus 7. Vi tar kvadratroten på begge sider. Da får vi egentlig pluss minus 7, fordi både minus 7 i andre og pluss 7 i andre, det blir 49. Men i forhold til tolkningen av oppgaven her, så gir det ingen mening å snakke om minus 7 sekunder, fordi dere fra det starter å kjøre, og vi går fremover i tida, så her sløyfer vi den negative løsningen. Og det pleier av og til å skje i sånne oppgaver at vi må finne ut av hvilken av de to dobbeltløsningene som vi kan sløyfe. Eventuelt så må vi kanskje bruke begge løsningene i noen tilfeller. Men i det tilfellet her så har vi pluss 7. Og det betyr at siden hastigheten her nå er lik 2 ganger t, så får vi at hastigheten er 14 meter per sekund. Så det er sånn en standard framgangsmåte som pleier å føre fram. Du får tre opplysninger, setter de opplysningene inn i det ligningssettet her, i de grunnleggende formlene for bevegelse, og så løser du det som et ligningssett, to ligninger med to ukjente, for å finne løsningen. Vi ser at hvis vi får oppgitt opplysningene om startfarten, akselerasjonen og tida, så kan vi sette inn her direkte for å finne farten. Og her nede, vi kan sette inn de opplysningene V0, T og A i det uttrykket her for å finne ut strekningen direkte. Så det kunne jo være fint om vi hadde hatt tilsvarende formler for de andre variablene her. For eksempel A her. A er lik V minus V0 delt på T. Og det kan vi se her, hvis vi tar V0 på andre siden, så får vi V minus V0. Skal vi dele på T på begge sider, da får vi nettopp det. Og da har vi plutselig en formel som gir oss akselerasjonen, hvis vi kjenner hastighet, starthastighet og tid. Og den kan vi bruke for å få enda en formel for strekning. Hvis jeg tar nå den andre ligningen her, og bytter ut denne A-en her med det uttrykket her. Jeg har lov til det, siden A er lik det som står her. Og da får jeg noe sånn. Setter opp S lik V0T pluss en halv, og i stedet for å skrive A, så skriver jeg det som jeg vet A er lik. Inni en parentes her, ganger t i andre. Hvis jeg rydder opp i det uttrykket der, så får jeg en annen formel for s. En annen formel for strekning. S er like en halv ganger en parentes, og inni der så står det v0 pluss v, og så er det ganger med t til slutt. Så det her er en formel for strekninger, der jeg ikke trenger å kjenne størrelsen på akselerasjonen direkte. Men jeg trenger å vite den starthastigheten, hastigheten og tida. Med de tre opplysningene så kan jeg finne strekningen. Og sånn kunne jeg ha fortsatt. Jeg kunne ha tatt de formlene her og knadd om på de, og funnet ulike formler som er avhengig av tre opplysninger. Og det går an å gjøre det fullt ut og sette alt i et system. Skal vi se på den. En litt voldsom tabell kanskje, men vi ser de fem størrelsene, eller de fem bokstavene vi har i systemet. Vi har strekning, fart, akselerasjon, startfart og tid. Hvis vi kjenner akselerasjon og starthastighet og tida, så har vi den kjente funksjonen for strekning, som ser sånn ut. V0 ganger t pluss en halv t i andre. Og V er da lik V0 pluss AT. Det er de to standard, de to grunnleggende formlene. Og så kan vi gjøre sånn som jeg viste akkurat, og finne blant annet den her, som jeg akkurat viste. Strekning er lik en halv ganger V0 pluss V ganger T. Og for å bruke den, da må du ha oppgitt farta,
og starthastigheten og tida. Men her har vi jo en annen formel for akselerasjon med de samme opplysningene. Så vi ser for hver gang du ser en sånn en sjekk i tabellen, så er det en opplysning du trenger for å regne ut den størrelsen du ser her. Så la meg demonstrere med den oppgaven som vi har her oppe, med det toget. Vi har det toget, der hadde vi oppgitt at V0, det var lik 0, og så har vi akselerasjonen, V0 og A, og så har vi strekningen. Så vi leter etter en rad i tabellen der det er kjent at der strekningen er kjent, der A er kjent og V0 er kjent. Og så skal vi finne farten. Så vi trenger sånn en sjekk på strekning og A. Her har vi strekning og A og V0. Ja, der har vi den. Her er strekningen kjent, her er akselerasjonen kjent og starthastigheten kjent. Og her er da den det uttrykket, eller formelen, for farta, når det er tilfellet. Da kan vi bruke den direkte. Det er da pluss minus kvadratroten. Så vi setter opp den her. V0 lik pluss minus roten av V0 i andre pluss 2AS. Og så er det bare å sette inn de opplysningene fra oppgaven. Så vi får lik pluss minus roten av 0 i andre pluss 2 ganger 2 ganger 49. Og det blir pluss minus roten av 196, som er pluss minus 14 meter per sekund. Så vi ser om vi får løsninger med en gang, uten å måtte løse to ligninger med to ukjente. Og denne dobbeltløsningen her kan en resonere seg frem til at vi kun trenger den positive, på tilsvarende måte som i stedet. Men det er ikke så lett å gå rundt og huske på den sværtabellen her. Den kan være grei å bruke hvis den er tilgjengelig. Hvis ikke den er tilgjengelig, så trenger en bare å huske på det her. Dette her bør en egentlig huske. For da er det bare å sette inn de opplysningene inn her, og løse det med som to ligninger med to ukjente.